Health Talks sin dekning av Arendalsuka sponset av AstraZeneca, Sanofi og Merck. Kommunalministeren og regjeringen har akkurat lagt fram det såkalte nullprofittutvalget, altså det skal etablere et nullprofittutvalg. Hvilke konsekvenser vil det få for helsetjenesten i Norge? Nei, det er alt for tidlig å spekulere i det. Det er et oppdrag som kommunalministeren har. Det er hans ansvar å sette ned det utvalget. Det er en del av budsjettavtalen med SV. Det som er viktig for meg, det er at helsetjenesten gjennom helseregionene inngår gode avtaler der vi gjør det, og har gjort det i nesten alle tider, at de er langsiktige og sikre pasientene god kvalitet på den behandlingen som det offentlige finansierer. Carita Bekkevold, nytilsatt sjef i NHO Gineo, kaller dette for et brudd på sosialdemokratisk politikk gjennom de siste 30-40 årene, hvor fokuset har vært å etablere en velferdsmiks. Hva sier du til det? Jeg vil ikke si at det å sette ned et utvalg er brudd på sosialdemokratisk politikk. Nå har de hatt tilsvarende utredning i Sverige. Der kom det ingen lovendringer eller budsjettgrep som følge av den utredningen. Så får vi se hva denne utredningen gir oss av svar. Det er uansett viktig at når det offentlige inngår avtaler om privat utført behandling, at det god kvalitet på den tjenesten som blir levert, og at vi sikrer at ressursene brukes på det de er ment å skulle gå til, nemlig pasientbehandling. Tusen takk skal du ha.